Velkommen. Vi skal i denne filmen utlede de tre logaritmesetningene. Vi kan begynne med første logaritmesetning. Den sier at logaritmen til a ganget med b kan skrives som logaritmen til a pluss logaritmen til b. Hvis vi skal utlede den setningen her, så begynner vi med å bruke definisjonen av logaritmer. Den sier at hvis vi har et tall a, så kan det skrives som 10 opphøyd i logaritmen til det samme tallet. Dette gjelder også for b. Den må jo kunne skrives som 10 opphøyd i logaritmen til b. Eller hvis vi tar a og ganger med b, så må jo det kunne skrives som 10 opphøyd i logaritmen til a ganget med b slik. Det vi skal gjøre nå er å skrive a ganget med b på to forskjellige måter. Så a ganget med b, det kan skrives ved å ta disse to definisjonene ganger med hverandre, altså 10 opphøyd i logaritmen til a ganget med 10 opphøyd i logaritmen til b. Men det kan også skrives på den måten her. 10 opphøyd i logaritmen til a ganget med b. Og hvis vi da bruker potensreglene her sånn, så har vi to potenser med det samme grunntallet. Så disse her kan skrives som 10 opphøyd i logaritmen til a pluss logaritmen til b. Altså vi bare beholder grunntallet, men så legger vi sammen eksponentene. Det her er jo fortsatt lik 10 opphøyd i logaritmen til a ganget med b. Så har vi en regel som sier at hvis vi har to like potenser med samme grunntall, så må eksponentene også være like hverandre. Så da kan vi skrive, egentlig bare eksponentene her, at logaritmen til a pluss logaritmen til b, den må da være lik logaritmen til a ganget med b. Så da har vi utledet første logaritmesetning. Og da er egentlig det verste gjort, fordi at da kan vi bruke samme resonemanget på andre logaritmesetning. Da kan vi skrive andre logaritmesetning her, for den sier at logaritmen til a delt på b, det kan skrives som logaritmen til a minus logaritmen til b. Og igjen så bruker vi samme fremgangsmåten, vi bruker definisjonene, at a kan skrives som 10 opphøyd i logaritmen til a, b kan skrives som 10 opphøyd i logaritmen til b, og a delt på b, det kan skrives som logaritmen til, unnskyld, som 10 opphøyd i logaritmen til a delt på b. På den måten her sånn. Så da gjentar vi prosessen. Vi ser at det er a delt på b, så bruker vi disse to her sånn. Og så skriver vi at det kan jo da skrives som 10 opphøyd i logaritmen til a, delt på 10 opphøyd i logaritmen til b. Men det kan jo også skrives på den måten her. Altså 10 opphøyd i logaritmen til a, delt på b. Og så bruker vi potensregelen, og da ser vi at vi har to potenser med samme grunntall, hvor vi tar den ene og deler på den andre, og da kan vi skrive dette om til 10 opphøyd i logaritmen til a minus eksponenten i nevneren, logaritmen til b. Dette her er fortsatt lik 10 opphøyd i logaritmen til a delt på b. Og igjen så har vi to like potenser med samme grunntall, og da kan vi si at eksponentene er like hverandre. Og da ser vi at logaritmen til a minus logaritmen til b er det samme som logaritmen til a delt på b. Så det var
andre logaritmesetning. Og da kan vi på samme måte ta tredje logaritmesetning, og den sier at logaritmen til a opphøyd i x er det samme som x logaritmen til a. Og igjen bruker vi definisjonene, og her har vi igjen at a kan skrives som 10 opphøyd i logaritmen til a, og så kan vi skrive a opphøyd i x, den må da kunne skrives som 10 opphøyd i logaritmen til a opphøyd i x på denne måten her sånn. Og igjen så skal vi se hvordan vi kan skrive det her, og da tar vi og skriver a opphøyd i x slik. Det må jo da kunne skrives som 10 opphøyd i logaritmen til a opphøyd i x. For da er jo alt inne i parentesen her, er jo a, og så opphøyd den i x. Og tilsvarende ser vi at a i x må jo også kunne skrives som 10 opphøyd i logaritmen til a opphøyd i x slik. Og da bruker vi nok en potensregel som sier at hvis vi har en potens som er opphøyd i en ny eksponent, så kan vi da multiplisere eksponentene. Så a opphøyd i x, det kan vi da skrive som 10 opphøyd i, da gange logaritmen til a, det skal da ganges med x slik. Og dette her skal jo da igjen være lik 10 opphøyd i logaritmen til a opphøyd i x. Og igjen så har vi to like potenser med samme grunntall. Og da kan vi skrive det som x logaritmen til a er lik logaritmen til a opphøyd i x, og vi har da utledet de tre logaritmesetningene.